Denne markeringen på motorveien er jo da for å prøve å vise trafikantene hvor mange trafikkskadde vi har i Rogaland gjennom ett år. Korsene er for antall drepte i vårt fylke, og fakkelboksene er da for hver enkelt skadd i fylket gjennom året 1992. Det er fjerde året vi har dette, og vi håper at det trafikantene ser skal gi en liten støkk i det. En liten støkk til ettertanke, ikke bare når de kjører forbi området her, men i noen uker, kanskje måneder i det nye året. Vi håper det skal sitte så godt igjen at de skal tenke på alle fakkelboksene når de selv kommer opp i en situasjon som kanskje kunne endt i en trafikkulykke. Vi håper at de som kjører da kunne tenke på dette og avverge en eventuell ulykke. I 1992 så ble det da drept 13 trafikanter i Rogaland, og det er blitt drept 7 rogalendinger i andre deler av landet, til sammen 20 personer. Det er blitt skadet ca. 838 personer i Rogalandstrafikken. Det er etter vårt skjønn altfor mange, både av drepte og skadde. Og vi kommer til å sette inn innsats på opplærings- og informasjonssiden i et stort håp om at vi skal klare å redusere disse tallene til det minimale i det året vi nå er inne i. Vi håper også at de månedene som kommer, at det ikke skal bli drepte i Rogalandstrafikken. Og det er en stor oppfordring fra oss som arbeider med denne markeringen, og også samarbeider om trafikksikkerhet, at vi ikke skal få noen drepte, helst ikke i det året som kommer i det hele tatt. Nytt år er et nytt trafikksikkerhetsår. Vi starter med blanke ark igjen, og med et stort ønske om at arket måtte få bli blankt et helt år. Alle som arbeider med trafikk og trafikksikkerhet vet at det ønsket kommer ikke til å gå i oppfyllelse. Vi vet også at det ikke hjelper bare å ønske, men vi gjør noe også, alle på hver vår kant. Men ikke alt vi vet om risiko, om hvordan ulykkestallene kan bli mindre, kommer fram til trafikantene som trenger det. Det er ikke sikkert at trafikantene engang tror oss, og det vi sier gjelder ikke den som ser eller leser budskapet. Det skjer ikke meg, det er ganske vanlig å høre. Men plutselig skjer det, den vi minst kunne tro. Alle ulykker, både dødsulykker og skadde, kunne vært unngått hvis bare. Og det skal så lite til for å forebygge og forhindre. Vi starter med blanke ark i det nye året. Alle pårørende etter tragiske trafikkulykker bærer sorg og savn med seg inn i det nye året. Vårt håp er at det etter ett år ikke skal sitte pårørende med sorg og savn etter en eller flere som de har mistet på veiene. Igjen vil vi arbeide for at Rogaland skal bli det trafikksikre fylket. Fakkeltoget gikk til Domkirken etter gangen, der det ble holdt en minnehøytidelighet som avslutning på markeringen.